I disse videoene skal vi gå gjennom tilgjengelighetsfunksjonen Zoom på iPhone og iPad for de som trenger ekstra forstørring. Aller først er det greit å minne om at det mange måter å forstørre på. Du kan velge større tekst, halvfet skrift, men også en større skjerm. Og nettopp derfor så har jeg valgt å bruke en iPad i disse videoene i stedet for en iPhone.